Misjonens lokale nyheter. Du, jeg har lyst til å begynne med en aldri så liten presisering. Den går på at vi får veldig mange tips, men nå har det begynt å bli slik at flere og flere tips, I hvert fall ganske mange som virker interessante, bak en lukket mur. Det vil si at dere leser jo deres avis på, som abonnent på nettet, og sender da tips til oss som vi ikke kommer inn på, for vi har det jo slik at vi har ikke tenkt å være, vi har ikke tenkt å være abonnent av 200 nettaviser. Screendump, folkens! Ja, dere tar altså bildet av dette som dere måtte se på skjermen og sende til oss som screendump. Jeg husker ikke hvordan man gjør det, men finn ut. Kontroll, shift, 3 eller 4 ja, vel. Bruker det å være. Det nærmere enn jeg kom. Ja. Så med andre ord, prøv deg frem. Ja, ja, trykk på noen, og så sier det til slutt. Klikk, ja. Da har du fått det til. Da sender du altså bildet av dette. For det er, noe, det er jo vanligere og vanligere å ta bettart nå. For nettavisen. Ja, det. Hvor skal dette inn? Vi begynner med hos Bjørn Tillerflaten, som har fått på trykk i ei avis, og den avisa den heter adressa.no. Det ikke en liten avis engang. Vi skal altså til Trondheimsdistriktet. Noen henger den på baksiden av treet, men jeg gir den alltid hedersplassen. For 50 år siden fikk Bjørn en marsipangris av en klassevenninne. Siden den gang har den hengt på juletreet hvert år. Jeg likte ikke marsipan, og det gjør jeg heller ikke den dag i dag, sier Bjørn Tillerflaten. For 50 år siden fikk han en julegave av en klassevenninne i første klasse på Breidablikk barneskole i Trondheim. Gaven var en liten marsipangris med rød sløyfe fra Nidar. Mistet fasongen. Den gang insisterte jeg på at grisen skulle være juletrepynt, og den har hengt på juletreet i barndomshjemmet mitt hvert eneste år de neste siste 50 årene. Grisen har nok både mistet fargen og formen, men den har ikke gått i oppløsning. Bjørn mener den fremdeles har tonnevis av skjerm til tross for mumifiseringsprosessen. Den er ikke så vakker, men det er kanskje Trøndelags eldste marsipangris som fortsatt henger med, spør Tillerflaten. Ja, ja. Det er, for å si det enkelt, dobbelt så lang artikkel, men det var nok om marsipangris. Det var alltid, eller kan det bli nok marsipangris? Vi hopper videre til Oppland Arbeiderblad. Stjal, white sprit og dusjforheng. En lokal mann i 20-året anmeldes for nasking fra en forretning på Randbekk i Gjøvik. Mannen skal ha tatt med seg en sykkellås, white sprit og et dusjforheng. Er det bestillingstyveri, tror du? Og i så fall, hva skal man med de tre tingene? Du mangler vel sykkellås, white sprit og dusjforheng? Du gidder å gå ut og stjæle for meg, eller? Ja, men det mener jeg på en måte er måten man burde stjæle på. At det er, du stjæler ting du bruker. Ja. Og har bruk for. Ja, ja, men jeg har jo veldig inntrykk av at som regel er det ren vinningskriminalitet, ja, det, for det skal selges videre. Farbergé-egg, ja, og det er bare tull ja, og tøys. Eller så stjæler du sykler, du skal ha 40 sykler selv, du skal jo selge videre for å tjene penger. Ja, dette er røddig stjæling. Hvor er markedet? Er markedet mettet for dusjforheng på svartebørs? I don't know. Det er tydeligvis ikke. Dette er godt å vite. Vi går til avisa Sunnhordland, som kan avsløre en meget oppsiktsvekkende og dramatisk nyhet. Mus åt opp Olga sin melkerull. Heisan og hoppsan, her har det vore fest. Da Olga Sæter, 79, låste seg inn i bilen sin på Sørstokken etter 3 dager i Oslo, hadde noen hatt sjokoladefest i førersetet. «Sjå på dette! Kan det være ei mus som har vore på ferie?» spør pensjonisten fra Hovåsen på Stord, da hun viser frem bilen sin for Sunnhordland. «Halvspist melkerull». I førersetet på Audin ligger en halveten melkerull, og i tillegg 1 million små papirbiter strødd utover hele setet. Melkerullen lå i utgangspunktet i midtkonsolen, da setet låste døra på bilen og satte kursen for Oslo nylig. Jeg hadde bare etet 2 biter av han. Det er oppkvikkende innimellom, vet du. Men nå er jo halvparten fortært. Det er jo helt utrolig. Skarpe tenner. Sunnhordland tek sjokoladen nærere i augesyn, og kanten på papiret har en javn hakkete form som at det har blitt gnagd på. Det er også mulig å se spor av det som må være et sett med små skarpe tenner på selve sjokoladen som ligger att i papiret. Jeg lot det bare ligge slik i bilen da jeg kjørte hjem fra Sørstokken, for jeg måtte jo vise det til noen, ellers hadde jeg vel ikke blitt trudd, ler Sæter. Er det helt utrolig at en mus har spist på en melkerull? Altså, det, at en mus kommer inn i bilen har jo skjedd.
Det eneste som utrolig med denne historien her at hun har spist to biter melkerull når hun har kjøpt seg en melkerull ikke hylt ned hele seg, ja. Driten på en gang. Det utrolig. Kjøpte melkerull, spiste kun to biter, lot resten ligge til dagen etter. Det nyhet. Det nyhet. Ja, det nesten ikke mulig. Det, at det skarpe tenner på en mus som spiser noe mat som ligger igjen i en bil. Nei, se, det vel. Jeg vil også gjerne presisere at denne artiklen også dobbelt så lang. Jeg kan lese ingressene. Skjelden og avsliten hale. Men det går vi ikke dermed inn på. Nei, det var de lokale nyhetene, dere.